Endelig er vi i gang. Endelig. Dette har vi gledet oss til lenge. Og etter utsettelser. Ja. Ja. Så er vi her. I strålende sol. Strålende høstvær. Regnbuen lyste over himmelen, gror ut himmelen i går. Og nå er vi klar og håpefulle foran en fin uke. Hva skal biskopen se? Alt det flotte som Groruddalen kan by på. Eller rettere sagt, det var feil, for da måtte vi ha visitas i 2 år. Ja, det tror jeg. Men altså, noen utvalgte smakebiter. Ja, det kan vi si. Ja. Vi gleder oss til biskopen skal få se noen av det flotte lokalmiljøet vi har her. Skal få møte, og vi er så glad for at hele Norge åpner for denne visitasen. Skal få møte barn og unge. Den oppvoksende slekt har biskopen særskilt ønsket. Vi skal møte bydelene våre. Og både politisk valgt ledelse og alle de som jobber for barn og unge og oppvekst. Vi skal ha fokus på frivillighet. Ja. Og når du sier bydelene våre, så må du si at det er Grorud og Bjerke. Talen til disse dagene som vi skal ta sammen. Det hadde seg så at denne salmboken ble til av en stor komité som møttes fra sør og nord. Og to av de som satt i komiteen, det var en poet og en lyriker forfatter som heter Jan Inge Sørerød.